Sjakksnakk med Askild Bryn og Odin Blikra-Vea. Dagens gjest Magnus Carlsen. Det var veldig gøy å bli verdensmester en gang. Det var ikke noe sånn at jeg tenkte til å sitte og holde på det her. Hei og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Sjakksnakk. Jeg heter fortsatt Askild Bryn, og som vanlig har jeg med meg min gode venn og kollega Odin Blikra-Vea. Velkommen. Stemmer det, takk for det. Du jo hakket bedre enn meg i sjakk, Odin, men i dag har vi med oss en gjest som danker ut oss begge. Han trenger egentlig ikke noen lang introduksjon. For tiden trippelverdensmester i sjakk, mannen som har hatt tidenes høyeste rating, med andre store bragder langs veien. Velkommen, Magnus Carlsen. Jo, tusen takk. Det hyggelig å gjøre denne podcasten mens jeg fortsatt har teknisk sett har tre verdensmestertitler. Ikke sant? Et par dager til minimum. Men hvordan livet om dagen? Nei, livet bra. Det hva skal man si? Det jo litt på en måte likt og litt annerledes enn det har vært egentlig nå i ganske mange år. Jeg kjenner at det gøy å spille sjakk, og så det sånn ikke alltid like gøy sånn alt rundt det. Vi hadde en sånn sesjon tidligere i dag med noe sponsorgreier, ikke sant? Og da var det sånn første, jeg var litt trøtt, jeg litt jetlagd også, så første jeg tenkte var sånn hva dette for noe tull? Hvorfor altså, skal jeg virkelig gjøre det her? Hva poenget med det her? Men det ble ganske gøy etter hvert da, så det var greit. Ja, så bra. Og du nevnte du litt jetlagd, for du kom jo nylig hjem fra en tur til USA, hvor du blant annet var på prisutdeling med Hollywood-stjerner og spilte high-stakes poker mot influensere. Hvordan var den turen? Nei, det var en veldig morsom tur. Så artig kontrast til å sitte og spille VM. Egentlig. Men det var gøy Det var gøy å spille, og det var en fin mix med folk som hadde spilt ganske mye, og så folk som ikke hadde spilt så mye. Og ja, jeg kjenner sånn, jeg irriterer meg alltid litt når folk spør meg om jeg driver og satser på poker og så videre. Altså, jeg sånn, nei, jeg har aldri gjort det. Jeg har alltid likt å spille poker, aldri vært spesielt god eller hatt noen ambisjoner i det, og sånn sett så har ikke det forandret seg i det hele tatt. Men jeg må jo spørre, på denne prisutdelingen så var jo blant andre Edward Norton, en av mine favorittskuespillere, kjent fra blant annet filmen Rounders, hvor han spiller denne fantastiske karakteren Worm. Fikk du hilst på han mens du var der? Nei, jeg fikk dessverre ikke hilst på ham, men jeg har hilst på ham før. Vært på ferie samme sted og hengt litt med ham og familien, så han hyggelig type, og da hadde han også filmkveld hver kveld, da, hvor han valgte ut filmene, så det var Var det kun filmer med han selv i hovedrollen? Nei, det var heldigvis ikke det. Det var ikke Rounders hver kveld, liksom? Nei, han viste 5 filmer av han meksikanske regissøren, altså hva den heter for noe, Alejandro González et eller annet sånt, men det var interessant nok. Fikk du inn noen replikker? Sånn liksom, saw you sitting there with the mechanic grip? Nei Du prøvde ikke? Jeg prøver jeg tenker sånn, jeg ønsker jo som regel å bli behandlet som et normalt menneske selv, så jeg prøver å behandle andre som det. Vi kan jo den filmen uten at, tror jeg, Odin, sett den 20 ganger og så den senest forrige uke med kona, som nå har blitt litt interessert i poker, så da det en del av utdanningen å se Rounders, så et tips til alle pokerinteresserte der ute. Og fra poker tilbake til sjakk, som du kanskje vet, spilles det jo faktisk en VM-kamp i disse dager, og alle lurer jo på, har du fått fulgt noe med på denne matchen så langt? Ja, nå har jeg vært i USA da, hvor partiene startet veldig, veldig tidlig på dagen. Så jeg har ikke sett noen partier live, men jeg har sett over partiene etterpå.
Så jeg har jo fått med hvordan det har gått. Men det har jo vært en del tabber da. Så jeg sammenlignet jo det, jeg sa jo det at du ville slått begge to i en simultan, og de kunne hatt hele laget sitt på det der venterommet. Så jeg overdrev kanskje litt, men hva tenker du om nivået som har blitt vist av det du har sett da? Jeg tror mye går på hva slags stillinger du får fra åpningen, egentlig. Altså når du får veldig kompliserte partier, så blir det også mer feil. Og det har man jo sett at de i stor grad har klart da, å få spennende partier. Jeg føler man har sett i tidligere matcher, altså at folk, spesielt da med svart mot meg, de går jo veldig inn for å spille de absolutt mest solide variantene, og det er på en måte du skal prøve å drepe partiet og få så litt spill som mulig, som er veldig fair. Jeg tror det er den beste strategien folk kan ha mot meg, og i tillegg med hvit så har jo folk da spilt relativt solid der også. Ikke tatt for store sjanser, ofte på en måte satt på håndbrekke hvis det blir noe særlig risiko i det hele tatt, og selvfølgelig bortsett fra matchen mot Caruana, der var det mine svarte partier var veldig spennende, men så jeg tror på en måte det er det mye handler om da, og jeg tror folk nå som de spiller, så jeg tror de føler i større grad at de kan ta litt mer sjanser. Jeg tror alle de jeg har spilt mot har vært veldig klar over at hvis jeg får ledelsen, så er du i kjempetrøbbel i matchen. Fordi altså, hvis jeg har et svart repertoire som jeg kan godt, og det jeg har jo hatt i matchene, så er det fryktelig vanskelig å få sjanser der uten å ta enorm risiko. Vinne på kommando, liksom. Ja, og med hvit så har jeg jo også vist at så fort jeg leder, så tar jeg ikke noe sjanser der, ikke sant? Mens her har de jo sett at altså, det er ingen av de som har greid egentlig å forsvare seg noe særlig i det hele tatt, så da kan du ta mer sjanser. Da kan du til og med risikere altså, når Ding spiller 4H3 med hvit i Dronningambit, så sier han ok, jeg vil spille en helt ukjent stilling, absolutt ikke er bedre for meg. Det blir ikke noen trygg stilling heller, det blir bare en komplisert stilling hvor jeg håper at jeg vet litt mer enn motstanderen, ikke sant? Men det er ganske tidlig da, for hvit å bare å avvike sånn, ja. Å avvike på den på den måten, og det gikk jo veldig, veldig dårlig da, akkurat det partiet, men sånt har man sett veldig lite av i mine matcher. Men nei, det har vært spennende å følge med på. Jeg tror det handler om hvor komplisert det er. Jeg hadde forventet litt høyere nivå på forsvaret, men jeg er veldig imponert over hvordan de har greid å skape sjanser, egentlig, og hvor liten grad de har evnet /villet, jeg vet ikke hva som veier tyngst, men evnet /villet da å flate ut partiene så fort som mulig. Fordi jeg har jo hatt matcher selv, spesielt mot Karjakin, så tenkte jeg sånn i utgangspunktet at jeg er såpass mye bedre enn ham, at jeg burde egentlig bare prøve å spille hardt egentlig i hvert parti, både med hvit og svart, og da er det sånn, bare få det til å bli en fight i så stor grad som mulig, og så det øker sjansen for at jeg vil tape noen partier, men jeg tenkte at jeg vil skape mer enn nok sjanser til at jeg vinner matchen uansett. Jeg valgte jo da til slutt altså ikke gå for den strategien, endte opp med som jeg har gjort egentlig de andre matchene, og at jeg er kjempesolid med svart. Lykke til med å slå meg med hvit, og så satser jeg på at jeg klarer å skape sjanser i hvert fall et par hvitpartier til at jeg skal holde. Men det har jo ikke gitt veldig suksess, så det er jo veldig gøy å se folk da som har en helt annen strategi.
Og som du var inne på, du jo verdensmester noen dager til. Og du har tidligere uttalt at det har vært en viktig del av identiteten din som sjakkspiller. Hvordan vil dette endre seg nå, og det viktigere å være nummer 1 på verdensrankingen kontra det for deg, kontra det å være verdensmester? Ja, jeg føler jo den identiteten på en måte har endret seg allerede da. Det jo... Jeg har jo mentalt på en måte vært ute av VM ganske lenge, og det var jo en god periode også før matchen mot Nepo at jeg var ganske sikker på at dette her ville bli siste. Nå har jo selvfølgelig den nummer 1-rankingen vært viktig for meg i mange år, men nå det sånn, jeg føler jeg spiller så litt langsjakk at det får en litt annen betydning, ikke sant? At jeg vet at når jeg først spiller, så presterer jeg som regel fortsatt på et OK nivå, men jeg spiller så sjelden at jeg Blitt rusten, rett og slett? Jeg har blitt litt rusten, sånn, akkurat nå sånn, så aner jeg ikke hvor god jeg i langsjakk. Så det blir spennende etter hvert å teste ut det igjen. Men jeg vil definitivt prøve å holde meg som nummer 1, gjerne med OK margin også. Men når jeg spiller så lite, så kjenner jeg ikke på den viktigheten av det, egentlig. Og det ikke veldig langt fremme i hodet for det meste av tiden. Og som du var inne på, kanskje innerst inne så visste du i god tid før du møtte Nepomniachtchi i 2021, at dette mest sannsynlig kom til å bli din siste VM-kamp. Men handlet det mest om din egen motivasjon, eller var det også med tanke på formatet for VM-kampen? For mange lurer jo på det, ikke sant? Hadde det vært et annet format, for eksempel at VM var kandidatturneringen, eller at man hadde innslag av både lyn, hurtigsjakk. Hva dine tanker rundt det, og har du eventuelt noen konkrete forslag på hvordan et ideelt VM-format kan se ut? Det klart at motivasjonen avhenger litt av hva man synes interessant, og jeg har aldri vært noe særlig positiv til det matchformatet, eller det formatet man har i VM da, med match i langsjakk, spesielt en såpass kort match som det har vært. Jeg synes det var bra sist at det gikk over til 14 partier kontra 12, det gjør det litt mindre tilfeldig. Jeg synes det var også bra at de kuttet på antall fridager. Nå har de gått opp igjen på antall fridager. Ingen anelse om hvorfor de har gjort det. Det vel altså for å gi spillerne mer hvile, men gir du dem mer hvile, så gir du også teamene mer sjanse til å arbeide, tette hull i åpningen og sånn, så det gjør det jo på en måte enda jevnere da, og vanskeligere å på en måte bevise at du noe bedre. Og altså, jeg har jo aldri vært noe veldig fan av VM, og jeg har jo sagt egentlig delvis offentlig, men også privat sånn, både før og etter hver match, sånn, jeg vet ikke helt om jeg kommer til å spille denne gang eller neste gang, fordi jeg følte på en måte mer at jeg spilte fordi andre forventet det enn at det var noe jeg sånn, selv hadde lyst til. Jeg var motivert i 2013 egentlig for første gang for å prøve meg i kandidatturneringen, men det var mer tanken om at ok, la meg prøve det her en gang. Det var veldig gøy å bli verdensmester en gang. Det var ikke noe sånn at jeg tenkte skal jeg sitte og holde på det her. Jeg hadde en sosiale mediepost etter var vel matchen i 2014, altså 2 down, 5 to go, men det var jo det var bare sånn bevisst for å trolle litt med folk. Så. Litt som Alan Shearer til Haaland. Ja. Jo, men det var sånn ja. Det var For hadde du vunnet 7 VM-titler, så hadde du blitt historisk. Det det ja, selvfølgelig. Det var jo det spilte på, men hvem vet, altså kanskje ting kunne vært annerledes. Nå, altså sånn når det gjelder format,
Jeg tenker det er mange måter man kan gjøre det annerledes på. Mest åpenbare er jo noe Fide selv har vært inne på også, å spille 2 partier om dagen og kortere betenkningstid. Da får du også flere partier, kortere betenkningstid, som gjør at rollen av prep blir mindre, og du får sannsynligvis flere avgjørte partier. Hva kunne tidskontrollen vært da i de partiene? Altså lang hurtigsjakk, altså 60 minutter per spiller for eksempel? Ja, eller? 60 minutter, 45 pluss 15, sånn type ting. Det er jo bra for TV også. Ja, sånn, så du har, eller altså sånn, 2 ganger 2 timers sesjoner, eller som vi har Champions Chess Tour med 4 partier med timesesjoner. Ja, men det er mye snakk om nå at dette VM-et beviser hvorfor langsjakken på en måte lever i beste velgående og alt det der. Jeg må innrømme at jeg kjøper ikke det i det hele tatt. Det man ser her er jo at folk ikke i samme grad prøver å være destruktive. Og da blir det partier ut av det. Ikke sant? Altså, det er noe helt annet når folk prøver å være destruktive, og du ser jo i tillegg mer og mer altså hvor dypt folk må grave for å finne ideer som er spillbare i det hele tatt. Så ja, langsjakk er fortsatt spillbart, i hvert fall til en viss grad, selv på VM-nivå, men hvorfor skal det være det vi driver med når man på en måte må grave så dypt for at partiene skal bli spillbare i det hele tatt? Hvorfor ikke gjøre noe annet? Og interessante. Ja, hvorfor ikke gjøre noe annet som er mer ja, sånn jeg ser det i hvert fall mer spennende da. Noe som gir mer sjakk. Fordi du ønsker tross alt at et VM skal handle om hvem som er best til å spille sjakk, og jeg står på formatet som er nå. Det gir alt for lite spillerom til akkurat det. Og supert at du har fått en match nå hvor spillerne er såpass lite destruktive. Det er veldig bra, men sånn jeg ser det, så er det betyr ikke at de strukturelle problemene som er løst av den grunn. Og det var jo i juni i fjor at det ble offentlig at du ønsker å takke nei til en ny VM-kamp. Var det på et eller annet tidspunkt samtaler med Fide i forkant av den avgjørelsen om format, om diskusjoner rundt det, for å i det hele tatt prøve å få deg til å stille opp til en ny VM-kamp? Det var et møte i Madrid med noen i Fide-ledelsen, men for min del så var det mest egentlig for å fortelle om min beslutning. Og de ville jo da diskutere nye formater, men det ble ikke egentlig noe mer ut av den diskusjonen. Delvis også fordi de lekket ting fra møtet, noe jeg ikke var fornøyd med, som i tillegg var feil. Så jeg var ikke egentlig noe det eneste jeg egentlig ble enig med dem om, var å utsette offentliggjøringen av beslutningen min, noe som jeg gjorde. Men det var ikke noen diskusjoner om de presenterte noen muligheter for andre formater som det kan være interessant, men det gikk ikke noe lenger. Det var ikke noe reell dialog. Og Magnus, vi må jo snakke litt om den siste VM-kampen du faktisk spilte mot Nepo. Startet med 5 remier, og så fikk du en flott og etterlengtet seier i det 6. partiet. Fortell litt om det partiet, og hvordan resten av den VM-kampen ble i Dubai på tampen av 2021. Jeg husker, jeg følte meg ikke så veldig bra fysisk egentlig på noe tidspunkt. Jeg merket at jeg manglet litt energi, og
spesielt etter sjette partiet som varte så lenge, så følte jeg aldri at jeg liksom kom meg helt opp Og det var jo det lengste partiet i VM-historien. Tror jeg det varte i nesten 8 timer. Ja. 7:45 eller noe sånt. Ja, altså det er klart, i gamle dager så hadde de jo hengepartier og sånn, men i en sesjon så var det nok helt klart lengste, men så tror jeg han slet enda mer. Det partiet i seg selv var jo... Det partiet er jo en hel... Bok. Det skjedde jo så mye rart. Det jeg er mest fornøyd med, da, er jo at jeg klarte å holde meg veldig rolig sånn siste 1,5 timen av partiet, kanskje, hvor jeg stort sett hadde veldig dårlig tid hele veien. Men det hjalp jo at jeg ikke hadde noen særlig risiko da. Men som sagt, altså, jeg følte at jeg klarte å holde meg rolig, sånn, se etter sjanser, ikke få panikk på noe tidspunkt. Og etter partiet altså, så var det jo masse adrenalin, så da kjente jeg meg ikke helt som jeg kan spille mer. Det er helt fint, men hjalp med en seier. Jeg ble sliten etter hvert da. Jeg tror liksom, det der er mer sånn, matchen er et eksempel på hvordan VM-matcher, eller hvordan jeg føler på en måte matchene burde gå da. At det liksom, skal være jevnt, og det skal være vanskelig å bryte gjennom, det skal liksom være vanskelig å få partier, og så når jeg først bryter gjennom, så er det som, jeg tror fotballanalogien faktisk er veldig god, at det letteste i fotball er å forsvare seg. Det er å forsvare seg med Parkere bussen. Altså, du lykkes jo ikke hver gang i det hele tatt. Det er det klart enkleste. Du trenger ikke i nærheten av samme ferdighetsnivået for å bare parkere bussen som å prøve å bryte ned motstander. Og det er det jo her også. Det er mye lettere å være destruktiv enn å prøve å skape sjanser. Men når først en av laget har tatt ledelsen, da ser du jo at en match som er jevn, den er plutselig ikke jevn lenger. Hadde han tatt ledelsen, så hadde han fortsatt hatt veldig god sjanse til å vinne. Men da hadde det blitt noe helt annet, ikke sant? Da hadde ikke det er sånn, hvis jeg tar ledelsen, så vinner jeg sikkert. Hvis han tar ledelsen, så er det fortsatt ikke helt klart hvem som kommer til å vinne. Og det føler jeg på en måte er største forskjellen. Og da selv om jeg ikke følte meg helt på topp, så var jeg helt sikker på at jeg kom til å vinne matchen etter å ha vunnet det første partiet. Det har jo skjedd dessverre litt for sjelden. Jeg tror også Karjakin-matchen, jeg skulle jo absolutt ha greid å vinne tredje parti eller fjerde parti. Klart han forsvarte seg på et tidspunkt veldig, veldig godt, men det var sånn 2 veldig dårlige tekniske forestillinger fra min side, og så kan jeg være ganske sikker på at da hadde ikke den matchen der blitt så veldig vanskelig, ikke sant? Så det er litt synd at det ble på den måten, men det viser da igjen da, at det er mye enklere å forsvare seg, og det synes jeg også viser ganske klart svakheten ved formatet da, at det tillater at man kan være såpass destruktive. Og jeg var jo i Dubai alle de ukene mens VM-kampen pågikk, og jobbet for Chess24 og deres reporterteam. Og vi hadde jo ikke spesielt mye kontakt i Dubai, Magnus, men vi spilte jo fotball et par av dagene. Og det jeg synes var interessant var jo å se hvordan du var i VM-bobla, da. Hvordan du var så fokusert og holdt deg til på en måte ditt team som du var med der nede. Fortell litt om hvordan det oppleves å være i den bobla de ukene matchen pågår. Det har jo vært litt forskjellig. Akkurat i Dubai, det var veldig, veldig hyggelig der. Altså, jeg hadde masse familie, i tillegg til mange av de som har vært i teamet før, på en veldig fin resort. Så jeg hadde sånn veldig, veldig fint, bortsett fra brettet da. Og ellers så, nei, det handler jo om å ha det bra da. Å ha folk som gir deg energi, som får deg til å måtte
tenke litt mindre på sjakken og slappe av. Og Magnus Barstad var jo en del av teamet, og han kan jo ikke sjakk, basically, så det var kanskje deilig å ha han såpass tett innpå for å snakke om fotball eller basketball eller andre ting. Ja, sånn, hva som helst, det var jo nei, det var greit, altså. Det var jo han, og så var det Peter i bilen på vei til runden, og vi snakket jo alt annet enn partiene, så satte pris på det. Og han er jo han er god til å på en måte ikke ta ting så veldig tungt heller, så det var veldig fint. Men over til noe litt annet. Det er det med at med sjakkspillere er vimsete, eller distré. Har du noe eierskap til det? Ja. Vil du anse deg selv som en distré person? Ja, definitivt. Jeg var nå med familien i Frankrike i påsken. Veldig, veldig koselig. Og jeg hadde sånn fint oppsett på rommet mitt da, hvor jeg kunne se på TV fra senga, og så var det sånn, jeg hadde fjernkontroll til at TV-en gikk opp og så ned under, så du kunne liksom folde ned TV-en med det da, som jeg synes var veldig gøy. Problemet var altså, jeg lå liksom og koste meg der i senga etter å være ferdig med å spille. Men sånn stort sett hver dag så måtte jeg bruke tid på å finne fjernkontroll for å ta ned TV-en igjen, fordi den hadde jeg greid å miste under noen tepper, eller det er sånn etter hvert sånn, jeg kan jo ikke lære, men jeg lærte jo ikke av det heller, så nei, jeg er fryktelig vimsete, altså mobiler, nøkler, sånne type ting også. Spesielt mobilen er det sånn, så jeg har hatt den, så altså, jeg legger den fra meg. Og jeg tenker jo alltid, sikkert der og da, at det er et sted som er naturlig. Et lurt sted. Et lurt som... Ja, det er sånn, ja, ok, nå skal jeg ikke ha den, så da legger jeg den på en eller annen, på en benk, eller... Men plutselig så ligger den ikke på den benken som jeg pleide. Så jeg har lagt den et helt annet sted. Bare en hylle, for eksempel i et skap, hvis jeg skal ta noen klær fra skapen, og så er jeg dum nok til å gå med mobilen da, ikke sant? Så nei, jeg er kjempedistré selv, definitivt. Ja, kanskje jeg må få mer selvinnsikt på det området selv, altså, for jeg får jo høre det selv at jeg er distré, og at sjakkspillere er det. Men så ble jeg litt sjokk over meg selv da, etter forrige mandag, da hadde vi innspilling her med Gaskild. Så var jeg på vei hjem, skulle ta banen hjem da. Vi tok jo følge. Ja, vi tok følge. Jeg skulle til Storo, du skulle til Løren. Ja, og så sa jeg, ja, så da kan du jo bare gå av på Løren, liksom. Men jeg gikk av et stopp for tidlig. Og så tenkte jeg, ok, det er ikke noe big i det. Liksom, jeg kan ta neste bane. Så tok jeg den, så tok jeg det et stopp for sent. Og da fant jeg bare, vet du hva, nå må jeg bare gå, for jeg klarer ikke å gå på riktig stopp. Og så får jeg sånn meldingsforespørsler på Facebook. Sånn når for folk du ikke er venner med, sant? Så får jeg det, tenkte jeg, faen, det er 3 stykker vi har ikke publisert ennå, det kan ikke være Sjakksnakk-fan dette her, liksom. Hva er alle lager av dette da? Så viser det seg jo at den rumpetaska jeg har gått med, den har jo vært åpen. Så jeg har drøsset ut med alle kortene mine på vei hjem fra T-banen. Og så etter det så tenkte jeg, vet du hva, og du er kanskje bittelitt vimset likevel. Jeg fikk alle kortene tilbake, så det var 3 hederlige mennesker som stilte opp. Og det er godt å høre. Folk flest er veldig ok, egentlig. Ja, det var veldig, veldig fint altså, at disse her... Så da måtte jeg jo ta en liten kjørerunde da, senere på kvelden og hente 9 forskjellige kort. 3 forskjellige plasser. Men greia var, jeg var så fokusert på den innspillingen jeg Gaskild hadde hatt, så jeg tenkte kun på det, og så bare glemte jeg alt annet. Og det, til sammenligning, så har jeg gjort det før når jeg spiller, hvis jeg spiller sjakk på mobilen, da klarer jeg aldri å gå av rett stasjon. Ikke sant? Det er en klassiker det der. Så jeg tror det handler litt om, altså at hvis du er veldig fokusert, eller hvis du har mye andre tanker, og tenker på noe helt annet, så blir det automatisk en distré person. Og sånn sjakkspillere tenker jo ofte på mye sjakk da. Ja, definitivt. Altså, jeg drev jo og reiste mye med Espen Agdestein den tiden han var manager for meg.
Og jeg la jo stadig igjen ting i disse i disse hyllene på flyene, ikke sant? Så var det en gang han hadde, det var en bok, tror jeg han hadde med til meg, så sa han liksom, på starten av flyturen, altså, ja, du må ikke legge igjen den. Vi skulle fly da 2 etapper, ikke sant? Vi skulle fly også mellomlandet og så videre. Så jeg må ikke legge den. Nei, det går fint. Og så holdt jeg på å glemme den, men tok den med. Mens han la jo igjen iPaden sin. Han satt alltid og spilte mot Magnus. Magnus 12-13 år da, på iPaden satt han alltid og koste seg med. Og så la han igjen da iPaden. Han liksom minnet meg på det, og la den igjen. Og så var vi på det eventet skudda et par dager. Og han, i mellomtiden så har han fått kontakt med Lost and Found da, på det stedet vi har mellomlandet. Så kommer til innsjekningsskranken og skal fly tilbake, og de har det der. De har iPaden der. Alt er gått igjen. Tar vi flyet tilbake. Og da er det min tur til å minne ham på at ok, nå må du huske iPaden din da. Og det samme skjer, altså han sitter og spiller Play Minus. Og når flyet skal gå av, jamen så glemmer han ikke iPaden en gang til da. Så skal ikke gå an. Nei, det skal virkelig ikke gå an, men det er sånn sjakkspiller der. Men til et litt mer alvorlig tema. Magnus, det har jo stormet rundt deg de siste månedene. Rundt denne juksesaken og Fides håndtering av den og så videre. Hvordan får du deg til hvordan føles det å stå i dette? Nei, altså, det er mye jeg gjerne kunne sagt om disse tingene, men det tenker jeg at det får bli til en annen gang. Det føles litt rart å stille opp i intervjuer og podcaster og hva det skal være, når jeg vet at det er ting som jeg helst ikke kan eller bør snakke om, men det er noe sånn der. Men det får bli til en annen gang. Sparer det til lysere tider i sjakksnakk. Ja, nei, men da satser vi på det, å få tatt en gjennomgang. Det blir sesong 4. Men Magnus, 2022 var jo et veldig godt sportslig år for deg. Du vant en rekke turneringer over brettet, og dominerte også i Champions Chess Tour, som du nok en gang vant sammenlagt. Og Odin nå har en ting han ønsker å gratulere med. Jeg må jo bare gratulere med sølv i Eliteserien. 2022. og gull i år, da. Det var ok, jeg bare lurte som var vi plutselig diska, eller hva som skjedde med det 2023. Ja. Men, og Odin, vi må nesten snakke litt om sesongavslutningen i Eliteserien 2022, for da tok jo du en for laget og hadde en finger med i spillet da Vålerenga, vårt lag Odin, skulle møte Magnus sitt offerspill. Ja, altså da var det jo egentlig Magnus inviterte med meg da, men jeg ble gledelig med jeg når jeg skjønte hva helg dette var. Og så var det jo en kjekk tur også da. Vi tok rett og slett roadtrip til Lillehammer og Kvitfjell. Den helgen som jeg var førstereserve, og Magnus førstebords spiller da. Men det var vel kanskje avklart at du egentlig ikke skulle spille uansett. Jeg hadde jo mer lyst til å gjøre andre ting, egentlig. Og det var siste løpet til Kjetil Ransrud, så det var hyggelig å få med seg det. Og vi fikk en god lunsj med forretningsforbindelser på stua der, men det var jo rot, altså vi greide jo ikke å komme Vi greide jo ikke å komme oss til riktig sted. Vi hadde jo et eller annet sånn VIP-greier. Vi skulle sitte liksom midt i bakken og fått servert godsaker og mat og liksom sol i ansiktet og sånt. Men i stedet for så sto blant publikum nede da, helt, og visste ikke hvor vi skulle gå. Nei. Men vi kom oss heldigvis opp på riktig sted på lunsjen etterpå. Da skjønte vi at vi hadde kommet oss helt feil. Men det var hyggelig. Det var jo god stemning nede i bakken nå. Det var det. Det var skikkelig dream team, med andre ord. Vimse, Petter, 1 og 2 på tur til Kvitfjell. Mens da Vålerenga fikk ta gull i fred i
det var jo, altså det året der var det jo en god blanding av sjakk over brettet og på nett. Og sånn, altså, med alle forskjellige, og Askild, han jo på en måte, som jeg ble si, skjønnheten og udyret, eller Dr. Jekyll og Mr. Hyde, når det kommer til, altså online så han et beist, mens over brettet så han ikke fullt så god. Han har jo ekstremt, nesten kunstig høy lynsjakk-rating, vil jeg si, på nett. Hvordan det med deg? Hva foretrekker du egentlig å spille, og hva ser du liksom forskjell i styrke i de respektive disiplinene? Altså, det jeg tradisjonelt har likt best jo lynsjakk. Men så det perioder hvor jeg ikke spiller lyn, så spiller jeg bullet i stedet. Det var til og med en liten periode hvor jeg spilte en del hyperbullet, 30 sekunder sjakk, men det jeg ikke kjapt nok til. Så det ga jeg meg med ganske fort. Når det gjelder ting som på en måte man gjør mer profesjonelt da, og mindre sånn casual setting, så det synes jeg vanskeligst hurtigsjakk. Jeg vil ikke si det jeg liker dårligst, men det i hvert fall det jeg synes mest utfordrende på en måte. Fordi det en vanskelig hybrid da, mellom langsjakk og lynsjakk. Jeg synes, basert på erfaringen de siste turneringene min da, i Vaikanse, så synes jeg det sånn interessant, rent intellektuelt, da, ganske givende å spille langsjakk. Gøy å sitte og tenke lenge, prøve å sette seg inn i ting under partiene. Men altså, alt rundt med forberedelser, det ganske lei, egentlig. Det såpass vanskelig, synes jeg, bare så frustrerende hver gang og så måtte jeg skulle komme opp med nye ideer for å få partier i det hele tatt. Så hadde det ikke vært for det, så hadde jo kanskje langsjakk vært favorittformen min da, av turneringssjakk, men sånn som det nå, så synes jeg det rett og slett litt for frustrerende, og da vil jeg si også kanskje lynsjakk det jeg liker best da, også som ren turneringsform. Så på ditt nivå så det ikke bare å droppe forberedelsen og så hoppe i det sånn som jeg Askild kan finne på? Altså, en ting da blir det jo straffa ganske greit, vil jeg tro. Ja, i hvert fall på sikt da. Før så var det mye enklere, men nå har det blitt ganske mye vanskeligere, fordi folk har funnet forskjellige varianter i de fleste åpninger. Selv London trenger jo masse forberedelser til å kunne spille nå. Det var jo en ting som jeg spilte selv i langsjakk en periode, og tenkte sånn, Hvis jeg ikke vil forberede meg, eller noe særlig, eller hvis andre ting ikke fungerer, så kan jeg alltid ha London som backup. Nå kan man ikke det engang. Det var også direkte sjokkerende det som skjedde i VM, at Ding spilte London og bare ble stående best fordi Nepo spilte en variant han ikke kunne. Hva skjer med det? Det var veldig, veldig rart. Så den biten synes jeg veldig vanskelig med langsjakk, men ellers så synes jeg det interessant, og det derfor jeg har snakket mer og mer de siste årene også om hvor interessant det ville være å prøve Fischer-sjakk med lang betenkningstid, fordi jeg synes det superspennende og jeg vet ikke om det ville være for publikum da, men jeg synes det superspennende å prøve å sette seg mer inn i det, og så hurtigsjakk sånn, det for kort tid rett og slett å spille noe særlig god Fischer-sjakk, så du trenger mer tid. Det spennende med Fischer-sjakk, jeg håper det kommer mer VM-er på løpende bånd der. Og så bare, hvis du kunne velge lynsjakk over brettet eller på nett, hva foretrekker du? Altså, jeg foretrekker på nett, fordi du får spilt flere partier. Det enklere, men sånn i et vakuum da, hva jeg vil foretrekker. Kanskje fortsatt litt på nett, men det veldig gøy å spille over brett også. Hva tror du er best i da? Er det hipp som happ, eller sånn som Askild jo åpenbart, han har jo det flagg-elementet, så han kan jo... Stemmer. Jeg tror det relativt hipp som happ. Mye har jo skjedd utenfor sjakkbrettet i alle våres liv, siden sist vi hadde på besøk i Sjakksnakk for 4,5 år siden.
Odin og jeg hadde jo en oppsummering for oss selv forrige uke. Og det har jo skjedd ting i ditt liv, Magnus. Du har blitt onkel, du er fortsatt mye på farten. Men kjenner du litt på press om å slå deg til ro, nå som både søstre og venner og nære kompiser har gjort det? Altså, jeg kjenner ikke på presset, men det er definitivt noe jeg ønsker, om ikke nødvendigvis med en gang, så i hvert fall på sikt. Men jeg synes det er veldig... Jeg synes det er utrolig hyggelig med alle mulige... Med å både være onkel, men også med da venner som får barn, og være litt med... Ta litt voksenpoeng, rett og slett. Ja, nei, du skal ha veldig mye skrøyt der, for det at du har jo blitt en sånn onkel, eller reserveonkel filleonkel, kan man kalle det, for Tara, som kaller deg onkel Magnus, og det er ikke alltid hun ser forskjell på deg og Askild. Det er i hvert fall ikke før. Nei, ikke før, men nå tror jeg gjør det, for det var jo liksom, du ble jo fort favorittonkel når dere gikk rundt på navnefesten til datteren til Askild. Der gikk dere rundt og liksom sprakk ballonger, og da steg du fort i gradene, tror jeg. Ja, jeg håper ikke det var dårlig. Nei, det var bare fint det. Nå ser jo Magnus ut som Antonio Banderas på håret, mens jeg nærmer meg Zinedine Zidane, så sånn sett er det lettere å... Slapp jeg å si, det jeg ble å si, det er han med litt mer hår. Det er Magnus. Han som er på TV med litt mer hår. Ikke sant? Vi nærmer oss slutten av episoden, men et par spørsmål til, Magnus. Hva tenker du om fremtiden, både når det gjelder egen karriere, men også de mange spennende talentene som nå er på vei opp i internasjonal sjakk? Blir du motivert av dette? Ja, sånn helt passe. Nei, altså det er jo gøy å se de som er på vei opp. Jeg analyserte jo litt med Gukesh etter at jeg hadde spilt mot ham. Jeg har jo ikke hatt noe vane å analysere partiet med motstanderne. Altså, du utveksler gjerne et par ord, men det har ikke vært vanlig egentlig på lenge at man setter seg ned og analyserer, men han spurte meg om det, og det var jo et par andre også jeg analyserte med nå under turneringen i Nederland, da, og det er mer sånn for min del. Jeg vil ikke nødvendigvis foreslå det, men hvis de unge har lyst til å se på noe, så er det jo sånn, tenker jeg sånn, kanskje jeg kan lære av dem, og kanskje de kan lære litt av meg, så det er jo hyggelig. Men det var veldig interessant å se altså, hvor mye han regnet da, i forhold til meg. Det var mange som var, oi, det der var jo imponerende, det hadde jeg ikke sett i det hele tatt. Det har jeg opplevd med Prag også, han var jo også på treningssamling nå med offerspill, så mye som jeg ikke ser, så det er gøy med de yngre. Abdusatterov synes jeg er veldig imponerende. Nå er det jo ikke sikkert hvem av disse her som kommer til å slå igjennom måtte bli en av de helt store, og jeg vet ikke om Abdusatterov er den som har mest talent av dem. Det tror jeg egentlig ikke, men han har i hvert fall definitivt den med beste sportslige kvalitetene akkurat nå. Det er ekstremt imponerende både altså konsentrasjonen disiplinen han har da, og hvordan du merker at du er liksom noen som alltid tar sjansene sine. Han er en type som ofte havner i litt sånn halvvanskelige posisjoner, og så kan du være sikker på at han kommer til å forsvare seg beinhardt, og hvis du gir ham en sjanse til å ta over initiativet, så kommer han til å ta det. Og jeg har også hørt om folk som har bodd på samme hotell som han, og at han er fullstendig maskin på både mølla og i styrkerommet, så ja, han er en ordentlig sportsmann i hvert fall, som jeg tror vi får se mer av han i fremtiden, har veldig potensiale. Og så har det jo Alireza, som har flere ting han liker å gjøre, men han er jo det største talentet av de alle. Så nei, det blir spennende å se. Som for min egen del, så
Det går litt opp og ned, egentlig. Jeg føler jo mest at jeg spiller sjakk for moro skyld, egentlig. Jeg har ikke noen sånne store ambisjoner om ting jeg ønsker å få til. Jeg tror 2-9, det er litt gitt opp. Det tror jeg blir veldig, veldig vanskelig. Ellers, går det på at... Men nyte det å spille, ha det gøy. Ha det gøy med å spille, altså. Hvor på en måte seriøst jeg tar hver enkelt turnering, det kommer nok til å variere litt, egentlig. Noen ganger så er det ikke så, tenker jeg det er ikke så farlig. Altså, siste turneringen som jeg spilte nå, da jeg var i Frankrike, så var det sånn, det var veldig hyggelig å være med familien og være i bakken og sånn, og så er det sånn, jeg gidder ikke å offre tiden med familien til å på en måte prøve å være så godt forberedt som mulig når jeg tenker, altså. Jeg tenker jeg får møte opp, og så får jeg gjøre så godt jeg kan, og så får det være det. Mens andre turneringer så kjenner jeg mer på at ok, nå har jeg virkelig lyst til å vinne. Så sånn har det vært egentlig et par år, at det går litt opp og ned, og det trenger ikke nødvendigvis være de største turneringene hvor jeg er mest motivert. Mest motivert, nei. Men det er greit. Altså, jevnt over så synes jeg fortsatt det er veldig gøy å spille. Altså rent sånn casual synes jeg det er kjempegøy å spille sjakk. Men turneringer er litt opp og ned. Kommer det til å se en nedtrapping, tror du, av langsjakken fremover? Den har nok allerede startet. Ja. Og du kommer til å fortsette i det sporet da, ser du for deg? Eller? Vi får se. Jeg vet jo ikke, men det er lenge siden jeg har hatt noen sånn superentusiasme for å spille langsjakk. Det siste var vel i 2019, men det var for å være litt mer for å unngå å gå alt for konkret sjakkteknisk på det, så hadde jeg en del forberedelser fra matchen i 2018 som fungerte bra, men stort sett ingen av de tingene er relevant i dag, fordi folk spiller andre varianter som er mye mer forserende og stort sett umulig å gjøre noe med det. Så alt på en måte som jeg levde på da er ut vinduet nå? Ja, egentlig, og jeg tror det kommer til å bli vanskeligere og vanskeligere, og det gjør også at det går på det jeg snakket om tidligere. Det er gøy å spille. Forberedelser, de tingene rundt der, det er litt lei. Det kunne jeg gjerne vært foruten. Det er litt for vanskelig, rett og slett. Yes, da er vi straks ferdig. Vi tenkte bare å runde av med noen få lytterspørsmål. Jeg kan starte med et fra Jimmy Johansen på Twitter. Og han har et morsomt spørsmål. Han lurer på, hva er din største utenomsjakklige bukk eller brøler? Det er jo mye som ikke egner seg på trykk, i hvert fall. Jeg synes det er veldig vanskelig å svare på, fordi enten så blir det litt for seriøst, sånn little too close to home, og det vet jeg ikke om jeg ønsker, eller så blir det en sånn tullehistorie, og det vet jeg heller ikke om passer seg så veldig. Men jeg kan si så mye som at jeg har gjort min del. Jeg har hatt min andel bukker. Det er det ingen tvil om. Det vet dere også, for det har vært til stede for en del av det. Så nei, det er veldig godt spørsmål. Det er det. Absolutt. Jeg skulle ønske jeg kunne svare litt bedre. Da har jeg et fra Jonas. Går det an å få et enkelt og godt svar på hvorfor du trakk deg fra VM? Ja, det er veldig enkelt. Jeg var ikke motivert for å spille. Hadde egentlig ikke vært det på en stund, og jeg var egentlig ferdig med å gjøre noe som en ting jeg ikke synes var så veldig gøy, men også vil jeg ikke følte at jeg hadde noe særlig å vinne. Det er helt fair, det.
Så det var en pakke som gjorde at motivasjonen var veldig liten for å fortsette, og som gjør det ganske lite sannsynlig da, at jeg kommer til å kaste meg inn i det rotteracet igjen med det første. Så har vi et spørsmål til her, som egentlig ligner litt på det Jimmy spurte om. Flaueste øyeblikk utenfor brettet, men det er vel såpass nært at spørs om vi har noe godt svar på det. Nei, altså, det blir jo liksom sånn... Det trenger ikke nødvendigvis være en bukk da. Det kan jo bare være noe som var flaut eller pinlig. Ja, sant. Ja, det første jeg kom på nå, for å være helt ærlig, var fra en gang på ungdomsskolen, hvor jeg strakk meg, og så liksom kom det ut en skikkelig fis. Skikkelig fis. Gørt. Og så var det sånn... Ja, den er god. Nei, jeg vet ikke om den er så veldig god. Men jeg husker det fortsatt, men det jeg husker best, var at det var på en måte, det var en fyr som vi likte ikke hverandre noe særlig, men vi hadde liksom stikk til hverandre stadig vekk. Det var ingen som sa noe, så jeg trodde kanskje folk hadde ikke fått det med seg. Og så var det på vei ut av klasserommet da, fra den timen, så var det han fyren da, som bare kom bort. Jeg så hva du gjorde der, liksom. Og da husker jeg bare selvtilliten, eller altså, det gikk fra sånn, bare lettelsen over at ingen har fått med seg, til at, nei, der falt det sammen. Men, altså, kom an. Jeg har hatt mange pinlige øyeblikk, men det blir det samme igjen. Altså, Har du noe rituale foran et viktig parti eller en turnering? Det går litt fra turnering til turnering. Hva som blir ritualet, egentlig. Det kommer jo også an på når jeg starter, hvilke rutiner jeg skal ha, om man skal spise en gang før partiet, eller 2 mindre måltider, om jeg føler at jeg rekker å gå en tur, eller om jeg ikke gjør det, hva det skal være. Men om det er liksom på en måte ritual av noe sånn overtroiskhet, eller overtro er det ikke, i hvert fall. Ikke, nei. Men hvis du bestemmer deg liksom for det, jeg skal gå en tur, 2 måltider per dag, så kjører du det hele turneringen da, liksom, eller? Ja, da prøver jeg gjerne å gjøre det samme hver dag. Ja. Nest siste spørsmål kommer fra Thomas Andersen, som lurer på hvor stor sannsynlighet er det for at du deltar i en fremtidig kandidatturnering. Du kan bli den første til å vinne VM-titlen 2 ganger uten å ha tapt den, og det kan jo være en form for motivasjon, spør han. Godt poeng. Med formatet som er nå, veldig liten. Fremtiden, hvis formatet er annerledes, kanskje, men... Kan du angi en prosent? Altså, akkurat nå så vil jeg nok ikke... Altså, det er ikke det er ikke noe, nei, det er under 1% for at jeg spiller neste kandidatturnering, i hvert fall. So you're saying there's a chance? Ja. Nei, men... til de som stiller de spørsmålene, så... Hvis dere skal ha tro på det, så må dere nok finne deres indre Lloyd Christmas. Det tror jeg nok. Men kanskje dersom formatet endrer seg da, i fremtiden. Kanskje. La oss håpe. Vi har et siste lytterspørsmål. Det er fra ingen ringere enn vår vert, Askild Bryn. Sendte inn dette her til meg i går kveld. Hvem vil du helst være på lag med når du spiller cageball? Askild eller Odin? Begrunn gjerne hvorfor du ikke vil være på lag med meg. Ok, så det er et veldig vanskelig spørsmål. Så for kontekst, for de som ikke vet det, så når vi er hjemme, så prøver vi å spille cageball en gang i uka. Vi har en ganske fast kjerne, da. Det er et veldig vanskelig spørsmål. Jeg vil si Odin har en litt, hva skal man si, sterkere pakke offensivt foran mål, men er også veldig frustrerende å spille med, fordi han
er klink ego. Yep. Så hvis jeg skal velge, så er det nok Askild. Askild er også god foran mål. Har det som absolutt sin største styrke. Men han jobber mer for laget og har rett og slett en litt bedre holdning. Men for å ta en siste faktor da, som gjør at dette her blir litt mer close enn det høres ut, så Odin er en Odin er en såpass morsom type på laget når man vinner, fordi han er så cocky, at det gjør det litt ekstra gøy å vinne med meg, liksom. Odin. Ja, nettopp, takk for den. Og så blir du liksom bare sånn apatisk når du taper, så det er ikke noe gøy å slå det. Det er ikke noe gøy å slå det. Ja, det blir litt sur. Og Askild blir jo sånn ordentlig crabby når han taper. Men det er fortsatt liten edge til Askild, mest fordi det er litt gøyere å være på lag med folk som jobber. Det skjønner jeg. Det synes jeg var en veldig fin oppsummering, og en god måte å avslutte denne episoden på. Magnus, det har vært veldig ålreit å ha deg med som gjest i denne episoden. Da gjenstår det bare faktisk en ting å si. Vi sjakkes!